Her på betong- og tilslagslaboratoriet på UiT i Narvik, så vi jo i veldig tett kontakt med bransjen. Så har vi et veldig stort nettverk som nå nasjonalt. Så vi tar del i alle spørsmålsstillinger rundt betong og utviklingen videre. I tillegg så har vi veldig nær kontakt med bransjen. Dette prøver fra en kai i Finnmark, hvor vi skal finne ut hva som skjedd, og dette fra en fabrikk som i ferd med å åpne på Sortland, hvor vi har definert hva som skjedd, hvordan kvaliteten og... Hva er det du leter etter på de prøvene her? På betong så ser vi normalt etter to ting på eldre betong. Det karbonatisering. Jeg kan da vise her. Betongen er jo i utgangspunktet basisk. Så det er det som beskytter stålet. Og betongen i seg selv, den tåler salt. Og den tåler å ikke være basisk. Men når det skjer med stålet, så ruster det. Så det er rusten som er problemet. Og det er en saktegående prosess, men når jeg måler at det er gått 5 millimeter på 10 år, så kan jeg si at vi er trygge i 60-100 år til. Ikke sant? Før det skjer. Og så er det jo kloridinntregning, salt, som er problemet. Og rust er jo det som raserer betongen. Hvordan oppdager de brukerleddet eller de som sitter at de har dette problemet, eller oppdager de det i det hele tatt? Normalt oppdager de det når at det begynner å ruste, stål som ruster utvider seg, du får sprekker. Eller du ser noe som ryr løs, sånn som vi kan se overalt hvor vi ser. Og det er for sent. Men når du sier at man oppdager det for sent, hva slags konsekvenser har det da? Jeg vil si at i alt som har med nedbrytingsmekanismer å gjøre, om det er rust på bilen din eller om det er betong, så har du en initieringsperiode, kan du si, den perioden som går veldig sakte før det her begynner å gå ad undas. Så når det begynner å gå ad undas, så går det rett åt skogen. Og det er det som er problemet. Og det vi også ser her på laboratoriet, vi holder jo på å se på nye typer produkter. Det her ser ut som kamstål. Det er laget av basalt. Basalt er et fjell du finner i et vulkansk fjell. Og jeg har vært så heldig at jeg har fått vært et par turer i Armenia. Fantastisk land, utrolig flotte folk. Sånn ser basalten ut som fjell. Det er jo stein. Når han smelter, ser han sånn ut. Det her smelter man, og så lager man tynne fibrer som man spinner i hop. Og så coater man det med polyestercoating for å få det stivt. Det her veier med samme størrelse 1/6 av stål. Det har ca. 6 ganger så stor strekkfasthet som stål. Men du kan ikke bøye det, det vil knekke. Når man kommer dit at vi tar i bruk det her til armering, så ruster det ikke. Og da har ikke karbonatisering og klorid, saltinntrenging, lenger noe betydning. Da gjør ikke det noe. I dag i norske tunneler så sprøyter vi jo med stålfiber. Så sprøyter vi utenpå det igjen 7 centimeter med overdekking for å beskytte stålfibrene fra å ruste. Hadde vi da brukt basaltfiber, så kunne vi ha spart oss 7 cent overdekking på all sprøytebetong i alle tverrsnittene, i alle tunnelene. Så mitt mål er at vi skal få gjort det her nå. Nå kommer Sørfold. Nå kommer Hålogalandsveien. Vi er klar til å drive forskning og utvikling og få bransjen flyttet videre. Bransjen er med på det. Problemet med forskning og utvikling i min bransje, det er det at jeg vet noe jeg har lyst til å prøve, som jeg har funnet ut på laben. Jeg får Veidekke, Skanska, NCC her og sier, ja, men det der, det synes vi er spennende. Så kommer jeg til konsulentbransjen, som skal være ansvarlig for det. Og det her er ikke i henhold til norsk standard europeisk norm 13670-4, ikke sant? Så sier jeg, nei, men det tar ikke vi ansvar. Nei, jeg er jo litt politisk også. Jeg tenker vi får snakke med politikerne, og så får vi få til en ordning med noen slags risikopenger, hvor at forskning- og utviklingsmiljøene i lag med Innovasjon Norge og her får lov å ta i bruk det vi erfarer rundt omkring på laboratoriene i hele landet.
Så det er den risikoen som ingen vil signere på at jeg tar den risikoen. Så det jeg ser, det er det at sånne litt mindre kystverket er tøffere, ikke sant? For der kan han Fridtjof si at ja, vi gjør det, og så gjør vi det, ikke sant? Og så er det ingen som har skrevet under på at det er noe risiko, ikke sant? Og så blir det veldig bra. Men når du da kommer i lag med Statens vegvesen og de her, så har du rådgivende ingeniør som er ansvarlig, og som ikke tør å gjøre noe som han ikke har en standard som sier greit. Og svaret på disse utfordringene det ligger altså her i Narvik på Institutt for bygg- og materialteknologi. Yes. Tusen takk. Du har akkurat sett en ny episode av The High North Tour 2021. En reportasjereise i Arktis og nordområdene. På jakt etter historier fra nord. Følg med, det kommer flere. Mitt navn er Arne O. Holm, sjefredaktør i highnorthnews.com.